I samarbeid med Oslo universitetssykehus, ortopedisk avdeling og TRS på Sunnaas har vi laget denne filmen som viser hvordan barn med artrokrepose og klumpfot behandles. Sånn vil en klassisk klumpfot se ut etter fødselen. Hvis man sammenligner det med en normal fot, så vil den se sånn ut. Hvis vi ser på spissfotstillingen, så er det leggmuskelen som kommer her på baksiden av leggen, og så fester akillessenen seg på toppen av hælen her. Og hvis akillessenen er veldig stram, så vil den trekke hælen vekk fra gulvet og så oppover. Og hvis man da kutter over akillessenen, da får man korrigert foten opp, sånn at hælen kommer ned på underlaget og kommer i bakken. Klumpfot hos barn med artrokrepose er vanskeligere å behandle enn en vanlig klumpfot, fordi føttene er ofte stivere og de trenger flere runder med behandlingen kanskje enn vanlige klumpføtter. Hvis det ikke er noe fremskritt med behandlingen og pasienten har vært gipset mange ganger, la oss si hvis det er mer enn 9 ganger, og det har ikke vært noe fremskritt med de siste behandlingene, så vil jeg anbefale at dere tar kontakt med spesialsykehus, med universitetssykehus, med spesialist som er erfarne med barn med klumpfot og artrokrepose. Det jeg gjør nå er at nå har jeg tommelen min mot hodet på talus, og så for at det blir et motpunkt, og så skyver jeg rett og slett bare hele forfoten til siden. Før vi begynner å gipse foten, så undersøker vi alltid foten først, og så lager vi en gradering eller en score for å vite hvor alvorlig den feilstillingen er. Så tøyer man foten først, og det kan være at man må ta seg god tid med artrokreposebarnet, fordi føttene de trenger litt oppvarming. Også når man har tøyt, så gipser man foten i den stillingen man har fått korrigert den. Seriegipsen går over flere uker, hvor man skifter gipsen ukentlig. Det kan også være aktuelt at man må gjenta gipsingen i tilfelle det er tilbakefall. Det er veldig viktig når man er ferdig med gipsingen at man straks begynner med ortosen, fordi ellers så kan foten gå tilbake i en feilstilling. Foreldrene pleier alltid være med på gipsingen, og de passer på barnet slik at de føler seg trygt. Barnet kan eventuelt også ammes, eller de kan få mat under gipsingen også hvis det hjelper å holde dem roligere. Det er veldig viktig å forme gipsen best mulig etter fotens eller beinets fasong. Og dette gjøres omhyggelig, og det tas hensyn til barnets emosjon. Etter at gipsen har stivnet, så fortsetter vi oppover på låret. Gipsen skal alltid legges over kneet, og helst med 90 grader eller mer bøy i kneet for å sikre at den holder seg på plass og ikke sklir. Om barnet har innskrenket bevegelighet i knærne, så prøver man å tøye knærne samtidig og tøye de gradvis med hver gang man skifter på gips, som vi ser i dette tilfellet. Metoden som vi bruker å behandle disse barna, det er Ponseti-metoden. Det er oppkalt etter en professor i USA som heter Ponseti. Og den metoden anses som gullstandard for å behandle barn med artrokrepose og klumpfot.